Jeg var en tur nylig oppover i Eidskogstraktene og i Vestmarka utover mot grensen. Og jeg hadde en samtale blant annet med dikteren Hans Børli. Han var også grenselos som ung mann, riktignok ikke organisert grenselos. Han var ikke tilknyttet noen organisasjon, militær eller annen, men det bare skjedde på denne måten. Vi var inne i huset hans oppe i Eidskog, og han har vært utsatt for en meget stygg arbeidsulykke. Han er jo skogsarbeider av yrke og har fått en rot over benet og ødelagt det ganske ettertrykkelig, så hatt en stor operasjon. Så han måtte ligge på sofaen da vi snakket med han, men jeg har lyst til å sende et lite filmklipp fra vår samtale med Hans Børli. Plassen der jeg er født, der ligger 2,5 mil inn på skogen her, vestover fra Toberg. Og den plassen lå liksom midt i leia der som flyktningene ferdes, folk fra Oslo og slik. Så kom de gjerne over der Børli og videre innover Gjønerskogen og til Sverige der. Så det var en masse flyktninger innom hjemme under krig. Russere blant annet. Jeg vet en russer som hadde hoppet av toget under transport. Nordover til Trondheim, Og fulgte du med mange innover mot grensen? Ja, en del. Jeg var aldri i noen organisert rute og slik, men det kom jo mange folk der utenom de faste rutene. Så mange slike gikk jeg med. Men broren min, som heter Ole Børli, han fulgte en masse. Han var like inne i Sverige med. Men ikke så langt hun fra Børli inn til svenske grensen. Det er vel en 2,5 eller 3 mil der. Ja, det blir en drøy marsj det. Det gikk han mange ganger. Da på natta førte dem inn i Sverige og tilbake til Børli. Det var vel i det hele tatt nok så mange mennesker i dette distriktet som var med på dette. Ja, akkurat for det er jo et så typisk skogsdistrikt. Og de flyktningene, de kunne jo ikke følge strøka tettbebyggelsen, de holdt seg jo til skogen. Og da falt det innover skogen, for det ligger jo skogsplasser. Gamle oppsitter, eller husmannsplasser. Og den tiden under krigen så var det folk på mange av de plassene. Men nå står det tomme de meste folk her. Etter krigen så har folk en stor del flyttet ut til det, inntil strøken igjen. Det var påtagelig å se under krigen at det ofte var hva man kaller folk fra småplasser og folk som ofte satt ganske hardt i det, som brukte mye av sin tid til å hjelpe. Ja, jeg tror det, ja. Men nettopp den gamle mentaliteten, hjelpsomheten og gjestfriheten og det lever fremdeles her iblant skogsfolket. Og jeg hører nå at de har jo besøkt på Vestmarka noen slike karer, for eksempel Josef Bodding. Han er jo så absolutt en representant for den gamle garde på skogen her. Og han, har jeg hørt, gjorde mye for flyktninger. Og likedan når han satt i tysk fangenskap i lang tid, likedan for fanget der, har jeg hørt at han gjorde et fint arbeid. Vestmarka lå jo i strøket der flyktningstrømmen kom. Og det var en masse mennesker som lose folk over. Konrad Bergerud har jeg hørt. Han gjorde et fint arbeid. Kvinnene fikk jo også ganske mye å gjøre med dette her. De ble jo sterkt involvert i det. Ja, det vet jeg som hjemme. Der stod det en par slike gamle skogskøyer i Jordheimet. Der hadde vi ofte, russere hadde vi liggende der en par dager til. For når russerne kom jo direkte ved tysk fangenskap, fullstendig utsvalgte, fått julinger.
Det stod dårlig til med dem. Ja. Og så vi hadde dem 2-3 dager slik iblant i den skogskaia der, vet du. Og mor er mye bar til mat og slik var bort og brant. Ja, ja. De hjalp jeg så lenge det fantes matsmuler og slik. Det var i hele tatt en flott innstilling over skogen her, ja.